Tusen takk, president. Det gjør et sterkt inntrykk på meg å oppleve at arbeidsledigheten er økende i store deler av Norge, spesielt der som jeg er fra på Vestlandet og Sørlandet. At oljeprisen på relativt kort tid har blitt halvert, med ingen umiddelbar lysning i sikte kombinert med redusert vekst i Kina, gjør at vi står overfor en omstilling raskere enn vi trodde allerede på samme tidspunkt i fjor på denne debatten. Derfor er det viktig at regjeringen og Stortinget finner frem til løsninger som både bidrar til den nødvendige omstillingen, som de rødgrønne ignorerte fullstendig, men som også bidrar til arbeid og aktivitet og en satsing på det grønne skiftet, president. Regjeringen har varslet at i statsbudsjettet som presenteres nå på onsdag, så kommer en rekke konkrete prosjekter som vil kunne bidra til at ledige hender kan løse uløste oppgaver i samfunnet. Regjeringen har det siste halvåret og året gjennomført betydelige endringer i regelverket hos NAV. Nå er det også tiltrådt ny NAV-direktør. Men fortsatt gjenstår store endringer hos NAV for å gjøre ledigheten for den enkelte så kort som mulig. Mye avhenger selvfølgelig av at vi har bedrifter som vil, og som får muligheter til å satse offensivt. Derfor har regjeringen en svært næringsvennlig skatte- og avgiftspolitikk, som representanten Andersen nettopp var inne på. Vi har redusert skattetrykket med over 12 milliarder kroner, og har sagt at det skal ytterligere ned. Jeg, president, mener at den nye arbeidsmiljøloven, som nå bare har virket i noen måneder, fra 1. juli, vil kunne bidra til at det blir enklere for noen av de som har falt ut av arbeidsmarkedet og inn i arbeidsledighetstallene. For selv om vi har mange tiltaksplasser, og president, gjennom revidert budsjett så økte man antall tiltaksplasser, så er det faktisk sånn at det er bedre med full lønn i midlertidig stilling enn ofte halv lønn i midlertidig NAV-tiltak. Enten ut forbi eller inn forbi det ordinære arbeidslivet. På makronivå, president, som Stortinget skal se det på, så er det heller ikke tvil om at kronekursen bidrar til å styrke norsk eksportrettet næringsliv og norsk reiseliv. I tillegg så bidrar det lave rentenivået til at investeringer er billigere enn tidligere. Partene i arbeidslivet gjennomførte et lønnsoppgjør for andre år på rad, som reduserte lønnsveksten i Norge. Det er også med på å bidra positivt når fremtidige oppdrag skal vinnes, president. Jeg er glad for at regjeringen allerede har varslet en ekstra vedlikeholdspakke i offentlig sektor, som i sum er større enn hele tiltakspakken Arbeiderpartiet kom med i ledigheten. Vi vet at fordelen med vedlikehold er at de kan igangsettes rimelig umiddelbart, at planene og behovet er til stede med en gang, og vi vet hvor det skal være, og det er rimelig enkelt å fordele det. Dette gjelder både bygg, veier, havner. Og president, vi har foreslått en ettårig tilskudd til forsering av vedlikeholdsinvesteringer på sykehusene på Vestlandet og Sørlandet. I tillegg vil det komme en rekke store tilskudd til kulturbygg, museer og bygninger, blant annet i Rogaland og Hordaland, som er spesifikt nevnt, president, og hva slags får vi et hvert vite når budsjettet legges frem. Det er ingen tvil om at det kommer til å bygges mer vei, mer jernbane fremover. Mange av de selskapene innen infrastruktur rekrutterer i disse dager arbeidsledige ingeniører og anleggsarbeidere. I mange år har vi fra høyre siden vært bekymret for at mange lærere med realfagsbakgrunn forlater læreryrket. Nå oppretter vi 350 nye plasser for at ingeniører kan bli lærere. I tillegg så gjør regjeringen på generell basis også det enklere å starte egen virksomhet for mange av disse ingeniørene som skal skape flere lønnsomme arbeidsplasser i fremtiden. President, jeg er særlig bekymret for de yngste arbeidsledige. Derfor er det viktig at Stortinget sørger for nok tiltaksplasser for ungdom og gir flere tilgang til fagopplæring. Det er viktig å tilby arbeidstrening for yngre drop-out, og vi må skal gjennomgå garantiordning for ungdom, som ofte har vært mer en papirordning enn en reell ordning. Og vi har økt lærlingstilskuddet, president, ved enhver mulig sjanse. I hvert budsjett, i hvert revidert budsjett, president, og det har vi gjort sammen med våre samarbeidspartier i Kristelig Folkeparti og Venstre. Vi er nødt til å gjøre det enklere å finne ordninger hvor man kombinerer dagpenger og utdanning. Jeg er spesielt fornøyd med regjeringens maritime strategi, som vil bidra til å sikre norske sjøfolk og at norske rederier flagger sine skip på norske flagg. Vi kommer til å lovfeste nettolønnsordningen og styrke den, president, både i budsjettet og en egen lovproposisjon nå i vår.
President, i tillegg så ligger det en verftspakke fra regjeringen som både involverer nytt fartøy til kystvakten, økt vedlikehold i sjøforsvaret til en rekke maritime verftsnæringer, og vi kommer også til å bidra til at Johan Sverdrup-feltet kommer til å få den utbyggingen som skal til, og forhåpentligvis følge av flere oljefelt, president.